Hei og velkommen til Fotopodden. Dagens tema er Elmont Alliance, og her med oss har vi vår redaktør og tech-guru Erik Forlund som gjest, og meg selv, Arash Tahiri. Elmont-alliansen var en kunngjøring som ble utført i fjor i Fotokina, et samarbeid med Leica, Panasonic og Sigma, som viser seg å være veldig viktig for bransjen. Og da ønsker jeg å velkomne Erik Forlund her i studio med oss, og ønsker veldig gjerne å ta opp i panel hva vi synes om dette her. Hei Erik, velkommen. Hei, takk. Da er jeg veldig spent på å høre hva dine tanker er rundt denne kunngjøringen. Jeg synes jo alltid det er gøy med nye ting, jeg, så jeg har ingenting å klage på. Seriøst, så er det jo... For det første, det er en allianse. Det er ikke ett selskap som prøver på sin proprietære ting. Her er det åpent hvertfall for de tre selskapene du nevnte. Om de åpner for andre, det vet vi jo ikke, men det kan jo være spennende hvis de gjør det, selvfølgelig. Mm. Så tilbyr de jo ting som andre kanskje ikke har, og litt annet segment, i hvert fall enn det vi har sett av fullformat speilløse kameraer til nå, hvor de har en helt annen byggekvalitet og en mer robuste ting. Da. Og det er selvfølgelig noe de andre også kan komme etter, men det er ikke noe veien med de andre systemene for å kunne gjøre tilsvarende. Mm. Men Panasonic har lagt seg på et annet nivå, da. Eller Elmont Alliance har lagt seg på et litt annet nivå. Vi har jo selvfølgelig mange lyttere som vet hva Elmont Alliance er, og så har vi jo sikkert en del nye lyttere som kanskje har aldri hørt om det før. Hvordan ville du kort og greit fortalt, hva er egentlig Elmont Alliance i praksis? Hva vil det si for eksisterende fotografer og entusiaster og eventuelt nye? Ja, for det første så er det jo i et marked som hvor salgstallene faller, så er det jo lurt å gå sammen, fordi da får man de volymene man trenger for å kunne utvikle det man trenger og få det utvalget av utstyr man trenger. Det er jo samarbeid mellom Panasonic, som kanskje den store leverandøren, store aktøren som vil lage de fleste kameraene, sammen med Leica, som jo er gurur på optikk, men som har hatt kameraer for dette systemet i flere år allerede. Og Sigma, som jo har blitt veldig kjent for svært gode objektiver de senere årene. Det vi har sett til nå er jo to, helt nylig et tredje kamera fra Panasonic, i tillegg til SL-kamera fra Leica. Og så har Sigma faktisk lansert et bitte lite fullformat speilløst også. Mm. Og så har alle sammen sine objektiver, og disse objektivene går jo om hverandre på dette systemet. Det jeg hadde lyst til å tilføye her, at det som er veldig interessant med Elmont-alliansen er at i utgangspunktet så er det jo et system som faktisk allerede startet for 4 år siden, når Leica introduserte sin aller første heldigitale speilløse kamera, Leica SL. Og med det så introduserte de sin, det kaller for TL-mount, som også er samme mount som er på Leica TL og Leica CL og på SL. Så det er jo faktisk et system som har eksistert nå i nærmere 4 år. Og som kanskje en del folk vet fra før, er at Leica og Panasonic har jo alltid hatt en veldig tett samarbeid som har vært litt... det har vel vært litt diskret samarbeid, men samtidig nå så blir jo det, så er jo alle kortene på bordet. Men det som er veldig spennende her er at det er jo et initiativ som Leica tok til Panasonic og Sigma, som da attpåtil kom på banen her. Fordelen med dette her er at Elmont-alliansen gir kunder og folk fleksibilitet og utvalg. Fordi som vi vet så er jo Leica er jo et selskap som er jo i praksis et nisjeselskap i den store kameraverden, men det er anerkjent for å lage verdens beste optikk. Bra kameras lager de også, og det er jo generelt premieprodukter som kanskje kan være ganske så kostbart. Men med Elmont-alliansen så har jo du mulighet til å kombinere med tysk optikk med japansk teknologi når det gjelder kamerahus. Og gi da mulighet til at du kan velge da hvor du ønsker å sette pengene dine, om du vil sette inn i tysk glass, på lekeglass, på et Panasonic-kamerahus som er ganske så mye rimeligere enn Leica sine kamerahus. Men det som er veldig interessant her er at Sigma er på banen, og som du vet veldig godt selv, Erik, du har jobbet med Sigma og det systemet mange år. Hvilket fordeler ser du for deg at det kan gi til kunder når det gjelder blant annet at Sigma er på banen her?
noe av det mest spennende, synes jeg, med at Sigma er på banen, er jo at ikke bare brukere av L-mount-systemet får fordel av det, men jeg tror faktisk alle brukere av speilløse kamera får fordel av det, fordi Sigma blir da, jeg vil ikke si presset, men de blir jo da er forpliktet til å levere objektiver for L-mount-systemet, og når de først har utviklet da speilløse fullformat-objektiver i høy kvalitet, så er det veldig lite som skal til for at de skal flytte det over på en Canon RF-mount, eller Nikon Z-mount, eller en Sony FE-mount. Og dermed så tror jeg at de Sigma-objektivene som lages for L-mount, de vil ganske fort komme over på de andre systemene også, sånn at man får veldig bra utvalg der. Det blir helt forferdelig logistikk for oss som skal selge det, men... Men det som er veldig spennende her er at det er jo veldig mye å velge mellom, for allerede nå så har jo Panasonic sagt at til utgangen av 2020 så skal du ha 20 objektiver på markedet. Leica har allerede, de har jo allerede 3 zoomer, og de har gitt ut nå 4 faste objektiver. Det siste var vel Apus Omicron SL 50mm, 21mm og 24mm og 28mm kommer i neste år. Og av Sigma så er jo det ekstra spennende, fordi at Sigma har en lang tradisjon og historie når det gjelder teleobjektiver også. Så det gjør at naturfotografer og sportsfotografer og andre fotografer som er avhengig av å bruke store teleobjektiver, kan da benytte seg av Sigma sine objektiver på L-mount-fronten. En annen ting som er veldig spennende er at Panasonic lanserte noe nylig deres... kamera som heter Lumix SNH, som jeg tror jeg veldig mange lyttere ikke vet så veldig mye om, som ikke har lest om det. Er det noe spesielt du kunne fortelle oss om dette kameraet, Erik? Ja, det er jo en sånn videovariant av de andre egentlig. Du kan kanskje sammenligne det med en, eller kalle det en fullformat GH5, hvis du er inne i det Micro Four Thirds-systemet, hvor det rett og slett er et kamera som ser ut som et vanlig fotokamera, men som er rettet så mye mot video at det i stor grad, eller aller størst grad, kommer til å bli brukt av eller brukt til video, mens det fortsatt kan ta fantastiske stillbilder selvfølgelig, men det er nok ikke stillbildefotografen som skal ha det. Det er 6K-video, riktig nok bare 24 frames, men for det, og 5,9K så kan du ha det opp i 30 frames, og du har 4.2.2.10-bit ut, og du har liksom alle disse spesifikasjonene. Du kan laste opp luttere, du kan koble på XLR-adaptere, og du kan gjøre det til en helt fullstendig profesjonell videorigg. Og når nattpåtil da kjører samme systemet for farger og så videre som Panasonic Varicam, så betyr det at det fantastisk å bruke som et B-kamera på større produksjoner også. Er det slik at den fanger 6K hele sensoren, eller blir det kropp? Nei, hele sensoren. Hele sensoren. Ja. Og så er det slik at de har også faktisk konstruert et eget kjølingssystem for dette kameraet, med en egen vifte, for at du skal kunne gjøre det bedre, at du kan holde temperaturen nede, så ikke det blir overoppheting. Ja. Og andre fordeler er jo det at det åpner også mulighet for å, for eksempel astrofoto. Det kan også gi en stor fordel med en slik vifte, for hvertfall hvis du skal ha veldig lang, veldig, veldig lang lukketid. Ellers er det jo også veldig spennende å se hvilken vei denne bransjen går når det gjelder at verktøyene blir mer og mer fleksible som en hybridløsning for både video og stills. Men det blir veldig spennende å se hvordan dette kameraet vil utvide seg i praksis. På Sigma-fronten så er det også et kamera som er på vei. Hva kan du fortelle oss om det, Erik? Sigma FP, har du ikke det vi fant ut det het? Jo, det er et knøttlite kamera. Det er også rett veldig mye mot video. For de som kjenner Sigma-kameraer fra før, så er det nå da et par store endringer. Det ene er at den bruker ikke lenger foveansensor. Den bruker en standard CMOS-brikke, som alle andre gjør. Så... jeg var litt glad i Foveon-brikka til sitt bruk, men det var jo håpløst som et all-round-system, så det, jeg skjønner jo at det gikk bort fra det. Det er jo litt som, hvis du er inne i motor, billedbrikken svarer på vankelmotor egentlig. Genialt konsept, og så trengte antagelig mye, mye mer utvikling enn det noen gang fikk for å slå igjennom. Så det er litt synd jeg har gått bort fra den, men jeg tror det er mulig å få kjøpt det kameraet. Og så har du da selvfølgelig L-fatning, og ikke den gamle Sigma-fatningen som alle tidligere Sigma-kamera hatt, og det er jo så smart, for det er ikke noe vits i å lage et eget kamera for Sigma med en egen fatning. Så det er jo veldig lurt, og det er nok det minste fullformat speilløse kamera vi har sett. Jeg har ikke fått testet det, men det virker veldig videorett av det også. Så du kan kunne ha en liten sak i lomma, og så putter du på det du vil av optikk, og så er det liksom optikken som styrer
hva du får av bilderesultater, men kamerasensorer skal ikke hindre det. Hvordan det gjør på kjøling, det vet jeg ikke når det er så lite. Mm. Men kjøling er jo veldig viktig, det hadde jeg lyst til å si litt om da du nevnte det, fordi det er jo veldig mange kameraer som har slitt med kjøling, og jo høyere fargesampling du skal ha, jo høyere bildefrekvens, jo høyere bitrate du skal ha, og så videre, og høyere oppløsning selvfølgelig, jo varmere blir ting, og så vil man ha kameraene små. Og jo mindre man skal ha det, og jo mer varme det utvikler, jo varmere, vanskeligere er det å bli kvitt den varmen selvfølgelig. Så den vifta er jo en løsning på problemet. Jeg er alltid litt skeptisk til mekaniske ting. Nå har vi gått i speilet for å slippe mekaniske bevegelige deler, og så putter inn en vifte. Og det kan fungere utmerket, men jeg ser også for meg problemet med at det kommer støv inn eller noen sånne ting. Eller støy, jeg vet ikke om det kan ha noe utlag å si. Jeg tror nok de har jobbet hardt for å ikke få det, men hvis vifta blir litt dårlig, hvis det blir litt dårlig lag eller får litt kast i seg eller sånt, så kan det jo bli støy. Mm. Men, så jeg ser det for meg som en sånn servicegreie etter hvert, kanskje, men det skal jo ikke spekulere, for det kan godt være de har funnet på en smart løsning der. Altså. Ja. Ellers så ønsker jeg å tilføye å si at Element Alliansen og spesifikk Panasonic S1, SNR og SNH er jo nesten en gave fra høyere makter til eksisterende Leica M-kunder også. Fordi som vi vet så har jo Leica vært veldig anerkjent i alle år, spesielt i optikken deres fra M-systemet og nå også i SL-systemet. Men jeg husker veldig godt at når Sony kom ut med sin A7-familie, som begynner nå, er vel i 5 år siden nå, kanskje opp i 6 år nå snart, så var det jo veldig mange som jublet, fordi da tenker de at nå kan de endelig bruke M-optikk med adapter på Sony. Men i praksis så viste det seg å være at de objektivene ikke fikk ordentlig utbytte på den sensoren, spesielt på brennvider som er videre enn 50 mm. Og det skyldes rett og slett fordi at disse objektivene er konstruert for M-systemet, og da ble ikke lysopptaket på sensoren like effektivt utnyttet som det er på M-sensoren. Og der har jo Panasonic funnet en genial løsning, og det er samme løsning som er i både SL, M-sensoren og CLOTL, er at de har mikrolinser. Hva mikrolinser gjør er at du benytter jo lyset maksimalt når det treffer sensoren, og betyr jo at da får du like bra kant-i-kant-ytelse på pikken din som du får når du setter på en M-kamera. Det vil si at Panasonic S1-systemet liker veldig godt dine M-objektiver. Og da betyr det at da kan du fint ha et M-kamera, og du kan da fint ha et Panasonic S1 som et parallellkamerasystem eller et sekundærkamerasystem, som du kan få fullt utbytte av dine M-objektiver. Så det er en, jeg synes det er veldig spennende, for spesielt med vidvinkelobjektivet på M-systemet, så kan det være litt sånn vanskelig å jobbe med komposisjon, fordi at rammene til M-kameraene er jo, hvis du skal bruke den interne optiske søkeren, så støtter den opp til 28 mm. Med en gang du skal begynne å gå videre enn det, så må du ha enten ekstern optisk søker, eller sett på en elektronisk søker som du setter opp, og da begynner plutselig formfaktoren på kamera bli litt annerledes enn den egentlig er konstruert for, og det gjør at du kan da fint bruke disse vidvinkelobjektene på S-kamera. Da. Og M-optikk er jo legendarisk. Og ikke bare er den legendarisk, men den finnes i et enormt antall, fordi M-optikk går ikke i stykker. M-optikk varer omtrent evig. Så det er masse M-optikk der, fra gamle dager og fra nye dager, og liker du looken av M-optikk, så er det mye tilgjengelig. Nå kan du også sette rett på. Du får selvfølgelig ikke autofokus og alle de tingene der, men du får M-looken på et moderne kamera, og det er attraktivt for mange. Og på et kamera som ikke nødvendigvis koster 60 000 kroner for huset. Nemlig. Og det er en veldig, veldig positiv nyhet, for det gjør at bruksverdien og verdien optikken vil holde seg. Mm. Så du kan fint bruke gammelt optikk på en modern kamerahus og få full utbytte av det. Og du kan også bruke R-optikk, så vil jeg leke R. R-optikk med riktig adapter, ja. Nei, altså det blir veldig spennende å se hvordan Element-alliansen vil utfolde seg på markedet. Jeg personlig er jo veldig begeistret over det, og er veldig spent å se fortsettelsen. Vi har jo også, nå nylig så har jo Sigma lansert noen nye L-objektiver. Kunne du fortalt oss litt om de siste som har kommet på markedet? Du har vel en 45 mm det har gitt ut, og en 35 mm, stemmer det? Sigma? Har det ikke det? 35 og 40.
40 og 50, altså de har jo alle de Art-seriene har jo kommet til Elgiganten. Ja. Foreløpig så ser det ut som de er bare tilpasset for elsystemet, at det er de gamle hvor de har satt på en spacer bak og riktig fatning. Så de er blitt lengre enn de originale objektivene. Så det er ikke en ny design. Men hva med denne 35mm 1.2? Ja. Som faktisk også har manuell blendering. Den må jo være, den må jo være ekstra stas for videografene. Ja. Med halve blendetrinn. Det er nok helt sikkert, hvertfall hvis den blenderen kan gjøres trinnløs, for eksempel. Mm. Det er jo veldig fint for videografene. Det som er viktig når du skal videofilme er jo litt at for eksempel at den ikke pumper, at du ikke endrer utsnitt når du fokuserer. Mm. Det tar seg dårlig ut på video. Så hvis den, og Sigma har vært flink på det tidligere, den 18-35-zoomen for APC-fatning er jo legendarisk på akkurat disse tingene. Mm. Så jeg regner med at Sigma har kontroll på det, men samtidig når de lager 1-2 blender, så er det jo ofte for stills, rett og slett fordi det er så utrolig krevende å jobbe med så liten dybdeskarphet på, mm. på video. Samtidig som Panasonic lanserte SNH, så har de endelig lansert 2472-8. Ja, det var jøgge på tide. Det var virkelig på tide, fordi det var noen av kundene som har vært, som på en måte har sittet på gjæret, som har ventet med å gå over til Panasonic-systemet, fordi de mente at det var for få objektiver på markedet. Mm. Fordi når de lanserte SN-systemet, så lanserte de 50 N4, 70-200 blender 4, og 2405 blender 4. Ja. Og nå har det kommet 2472-8, og snart skal det også lanseres vel 70-200-28. Det er ikke blitt bekreftet når, men det er på vei. Mm. Så det gjør jo at dette systemet vokser veldig fort. Ellers så er det jo slik at 70-200-28 skal komme i løpet av høsten, og det samme skal 16-35 blende 4 gjøre. Ja. Hvem vil du si at denne Elmant-alliansen, hvem kommer best ut av denne alliansen? Ikke, nå snakker jeg ikke nødvendigvis om produsentene, men av brukerne. Hvilken, hva ser du for deg av brukere vil få mest ut av dette? Ja, altså det er jo det er litt som det jeg sa om Sigmeister, at det gjelder jo egentlig alle, fordi at når det kommer en ny aktør og gjør ting på en annen måte, så blir de andre presset til å forholde seg til det, og det kommer det vanligvis noe godt ut av. Sånn rent for brukerne så er jo dette foreløpig et ganske high-end system. Det er relativt stort, relativt tungt til å være speilløst. Det betyr at det er for de som trenger god ergonomi heller enn å ha noe lite og lett. Mm. Man vet jo også at når Panasonic allierer seg med Leica på objektiver og Sigma på objektiver, så blir ikke objektivene små, men de blir sabla bra. Mm. Så dette er et typisk high-end system. Her skal du ikke forvente de små billige kameraene. Nei. Dette er jo et kamerasystem som er rettet for yrkesaktive fotografer og seriøse fotografer, eller og hobbyfotografer og entusiaster. For det som har vært veldig hovedvekt på speilløs system helt siden Sony kom med sin A7, er at en sterk salgsargument har jo vært at kamerahusene skal bli endelig mindre enn speilrefleks. Mm. Og det har de riktig nok lykkes med, men når du ser på SN-systemet så går vi jo på en måte en hakk tilbake, fordi en S1 og en SNR er jo nå nesten på lik størrelse som en klassisk speilrefleks fullformat som 500 Mark 4. Mm. Og med det så kommer det fordeler også, for dette faktisk blir et verktøy som er lagd for å tåle juling, og det gjør at det er et mer slitsterkt verktøy. Det er balansen på objektivene blir bedre, fordi du klarer ikke å gjøre objektivene nødvendigvis mye mindre, fordi det er jo en enkel fysikk her. Mm. Så ja, det er som du sier, at dette er et kamerasystem som ikke nødvendigvis er den minste og letteste, men som er et veldig slitsterk og fremtidssikret når det gjelder i bruk da. Ja, og der har jo noe av dilemma alltid vært med fullformat speilløse kamera, at man kan lage kamerahuset ganske lite. Mm. Og har du en Sony A7 og du setter på en 35mm 2.8, så har du et utrolig kompakt, hendig lite fullformatsystem. Men skal du ha med deg tre objektiver, så blir det jo ikke noe mindre enn om du hadde hatt med en speilrefleks, for da er jo størrelsen på huset egentlig irrelevant, for da er det jo størrelsen på vekten på objektiven som betyr noe. Og det er jo det er ikke gitt at mindre og lettere er bedre. Nei. For mange så vil det være det, fordi du orker ikke å dra på så mye, men for en profesjonell fotograf, som du sier, som først og fremst er ute etter resultatet, og likevel drar ut, tar med seg utstyret, og skal bruke utstyret, ikke er på tur, så er det jo mye viktigere at det fungerer sånn som de ønsker at det skal fungere, og at ting er på plass, og ergonomien er på plass, og det er mye, mye lettere å få til når det er litt størrelse på det. Mm. Så
Personlig så ville jeg ha det lite og smått, men derfor bruker jeg heller ikke et fullformat speilsystem. Da har jeg gått ned litt i størrelse, men i og med at både Canon og Nikon og Sony har ganske små ting, så er det veldig lurt, tror jeg, å lage noe litt større. Hvilken fordel vil du si Elmat-alliansen har for en som er mest og dedikert en videograf? Det er jo veldig mye i dag som er bra for videofolk. Videofolk får jo i bøtter og spann fra alle kanter om dagen, så de er jo så bortskjemte at det er jo... Nei, seriøst, det er... Dette her er fine greier for videografer. Panasonic er jo drivende dyktig på video, og det har de jo vist med GH-serien, og det har de vist med Varicam og Eva 1 og alle disse store videokameraene. Og de er jo tungt inne i profesjonelt og i filmproduksjon og så videre, så de kan jo dette her til fingertuppene. Så når Panasonic satser på et kamera som er bra for video, så vet vi egentlig at det er bra for video. Kunne du gitt våre lyttere tre gode argumenter på hvorfor noen burde velge Elmat Allianz kamerasystem? Ja, det ene er jo at de har med seg de beste produsentene i verden omtrent på optikk. Og optikk er vanligvis viktigere enn små funksjoner i kamera. Det andre er at altså er du videograf, så er det jo få som putter sånne ting inn i kameraen som det Panasonic gjør. Nikon er ganske offensive, men de har nok ikke helt teknologien på plass. Canon er litt defensive, for de er litt redde for å kannibalisere det over, og det kan det se litt ut som Sony. Altså Sony har jo ligget langt framme på video, men de kjører fortsatt bare 8-bit, for eksempel. Mens Panasonic er beinhare på 10-bit. Og vi har jo ikke sett de spesifikasjonene på SNH på en fullformat kamera før, fordi det har utviklet så mye varme at man har ikke fått det. Det første som gjorde meg veldig glad, er at Elmat-alliansen og spesielt Panasonic-kameraene er veldig fleksible for at du kan bruke optikk fra andre produsenter med riktig adaptere. Så du kan faktisk ta et klassisk Canon 50mm 1.2 med en Sigma MC21-adapter, og så kan du bruke det på dette kameraet. Du er ikke nødvendigvis låst lenger om å måtte bruke Canon sperrefleksoptikk på Canon sperrefleks-kamera. Dette kan du fint bruke på Panasonic. Du kan bruke Voigtlander-objektiver. Jeg har til og med sett det klassiske Nikon Noct fra slutten av 80-tallet, som fungerer helt utmerket med adapter. Så med andre ord, jeg vil si at objektiver som kanskje du har nesten hatt i glemmeboka, som du tenker at det er for gammelt, eller du bruker ikke sperreflekser, det kan du fint bruke på Panasonic-systemet, og eventuelt da på, sikkert på Sigma også, og på SL. Og der skjer det også spennende ting. Leica kommer til å også lansere etterfølgeren til Leica SL, som kommer til å hete SL2. Så det blir også veldig spennende å se hvordan disse objektivene fra Sigma og Panasonic vil funke for hverandre. Jeg kikket litt på roadmappen for objektiver. Ja. Og der fant jeg noe interessant, nemlig på Sigma sin så står det at i 2020 så skal de komme med objektiver for APC. Aha. Og det betyr at det må da være noen kameraer i pipeline med APC-bildebrikke. Hmm. Som jo kan tale litt imot det jeg snakket om, at dette her ville få bli et profesjonelt system. Riktig, så en L-mount i APC. Ja. Og det er jo bare, altså det er jo ikke noe jeg vet, jeg bare ser på Sigmas roadmap at der står det DC-objektiver for L-mount, og da er det ikke noe vits i å gjøre det hvis ikke... Det er sant, har du spesifisert hva som kommer, eller er det bare... 16mm, 30mm og 56mm, altså tilsvarende 24, 50 og 85 omtrent i brennvidde på fullformat. Er det jeg sitter med informasjon om. Så det kan jo bli litt gøy, for da vil det jo rette seg mot flere også. Hva er det du er mest begeistret for L-mount-alliansen? Jeg er jo litt Sigma-fanboy, så jeg synes det er veldig gøy at Sigma kommer inn og starter på speilløsløpet, og at man kan bruke disse fantastiske Sigma-objektivene på det systemet. Det synes jeg er veldig gøy. Ellers så er jeg tilhenger av åpne systemet, for da går det an og slipper å binde seg til en. For det er veldig lett når du har bundet deg et sted, og så er det så dyrt og så vanskelig å skifte. Og her er det litt enklere. Så det setter jeg stor pris på. Og ikke minst at det er en konkurrent som gjør noe litt annerledes. Og det altså det vi merker da i markedet er jo at Panasonic har ikke det navnet som Canon og Nikon og Sony har. Og det betyr at når de lanserer noe, så må de bevise seg. Hver eneste gang så må de bevise seg. Canon, det selger fordi det heter Canon, og sammen med Nikon og Sony i dag. Det skjer ikke med Panasonic på fullformat. De har et navn i Micro Four Thirds-verden, og der selger de bra fordi de heter Panasonic, men det gjør de ikke fullformat, for de har ikke vært der.
Så derfor må de bevise seg, og derfor så tror jeg i hvert fall at du får litt mer for pengene med det systemet, rett og slett fordi de må bevise hva de kan. Føler du at de har bevist så langt, og hvordan i så fall? Jeg synes kameraene virker veldig, veldig solide, og sammenlignet med det Canon og Nikon har lansert på fullformat på omtrent samme tid, så er det jo helt klart en klasse over. Mm. Også en prisklasse over til dels, men det er et mye mer profesjonelt verktøy, og det tror jeg både hele speiløsverdenen, men ikke minst da fullformat speiløs trenger, for det har vært litt, bortsett fra Sony A9, så har det vært litt sånn halvveis kameraer, mye på byggekvalitet og funksjoner. Personlig så må jeg ærlig innrømme at jeg var jo en av skeptikerne når det gjelder alt speiløst. Jeg har brukt speilreflex i 19 år. Jeg var en veldig lojal Nikon-bruker og sverget til det, men jeg valgte faktisk å hoppe fra og gikk over til Elmount Alliansen og det systemet som er der, og kombinerer da Panasonic SN-hus med Leica SL-optikk. Mm. Og jeg må virkelig si at det er det første speilløse kamerasystemet sammen med Leica SL som jeg føler er en verdig erstatter av et speilreflekskamerasystem fullformat når det gjelder i tøff bruk. For jeg jobber med i musikkbransjen med konserter og festivaler og sånne ting, og da har jeg alltid følt at kamerahusene fra de andre speilløse produsentene har vært litt for smått, litt for fislete og ikke hatt den typiske speilreflekskvalitetsfeelingen som et yrkesverktøy, men med dette kameraet her så er jeg virkelig blitt overbevist, og jeg er blitt veldig, faktisk veldig imponert over hvor bra det leverer, og det er også det som er veldig interessant er at det er første forsøk til Panasonic til å lage et fullformatkamera. Ja. Og veldig ofte så, når det kommer helt nye systemer, så medfører det også en del barnesykdommer. Men i dette tilfellet her så har jeg ikke opplevd noe særlig. Men det skal også sies at Panasonic har vært med i dette gamen eller speiløst en del år. Og det er da i Micro Four Thirds system. Ja, og de var jo først ute med speiløst av den typen. De kom jo før Olympus og alle de sånne, så det er jo over 10 år siden. Så det blir veldig spennende å se hvordan fremtiden blir med dette systemet. Jeg personlig så er jeg veldig, veldig begeistret og rett og slett jublet når denne Elmount-alliansen ble publisert og lansert i fjor. Mm. Så jeg gleder meg veldig til å se fortsettelsen. Mm. Er det noe mer du har lyst til å tilføre til oss? Jeg vil alltid snakke mer, jeg vet du. Så hvis tida begynner å renne ut, så får vi heller finne oss i det. Men ja, jeg vil nok anbefale våre lyttere, hvis dere har noen spørsmål til oss, så gå gjerne til fotopodden.no. Der kan dere legge inn i kommentarfeltet, så kan vi svare dere fortløpende på det. Går dere inn på foto.no, så er det jo de redaksjonelle sidene som jeg prøver fortvilt å styre der, og der står det jo også en del interessante ting om Elmount og masse annet rart. Og med dette så ønsker jeg å takke til alle lyttere som lytter på oss, og tusen takk skal du ha, Erik Forlund, for at du kom her i dag og ville snakke med oss om Elmount-alliansen. Takk for det. Ha det fint. Ha det.